Hva sier for drift og sted en sånn plass for Berlevåg, hvor våre anlegg som har vel 30 fast ansatte pluss en del sesongarbeidere innimellom, så jo det her selvsagt en hjørnesteinsbedrift I en kommune med knapt 1000 innbyggere. Og en ting det akkurat de 30 ansatte med familiene sine som avhengig av de arbeidsplassene men like viktig jo den servicen og det tilbudet vi leverer til alle fiskerne som leverer til oss, og alle dem som de ansetter og sysselsetter og kanskje brødfør, kjøper tjenester hos såvel verksteder som kolonialbutikker og pubben I bygda og så videre og så videre. Dette resultatet av investeringer gjort av Berlevåg havn I regi av Berlevåg kommune innover her, som har foregått nå over de senere år. Det blir en kjempehavn, nye flotte kaier, og ikke minst at de har forlengt den der og flyttet den moloen der inne. Det jo tross alt en av de plassene hvor du kommer fortest på havet. Det jo rett ut moloen her, så det jo snart på feltet. Det fisker på begge siden og rett ned, og fantastisk plass å være. Det det. Utrolig mye dyktige fiskere her. Og vi ser jo nå at det begynner å komme en del rekruttering også, og en del yngre fiskere. Og det jo også et opplegg hvor Lerøy Norway Seafoods med på banen og hjelper litt til på finansieringssiden. Arbeidsledigheten I Berlevåg er vel en av de laveste I hele Finnmark. Sånn tror jeg det blir å være noen år fremover. Så fremst ressurssituasjonen og størrelsen på kvoten holder slik som det nå. I løpet av 2018 så skal vi I gang med å bygge en ny mottaksavdeling her ved Lerøy Norway Seafoods på ca. 700 kvadratmeter. Jeg tror at fremtiden ligger foran oss på når det gjelder her på videreforedling og prøve å foredle varen mens den så fersk og så tidlig som mulig. Og gjøre den jobben her oppe. For her har vi førstehands kunnskap om hva vi holder på med. Det her ikke noe grunn til å ikke bo her. Vil man ha litt sol og varme, så tar man seg 14 dager på Kanarien, og så reiser man hjem tilbake hit igjen.